Kristin Sørby og er medlem av Norsk arkivråd i region Øst. Og jeg har tatt initiativ til dette frokostmøtet fordi at jeg syns at en del av de begrepene vi bruker, de bruker vi kanskje ikke uten at vi i det hele tatt reflekterer på dem. Og så får vi litt motstand fra saksbehandlere som ber oss definere hva er det egentlig du mener med det. Og jeg blir i hvert fall da ofte svar skyldig. Så jeg syns det var kjempespennende når jeg så at Trine Nesland hadde skrevet en oppgave hun hadde tatt tak i noen av de begrepene som jeg ofte trenger å bruke i forhold til saksbehandlere. Og da gjerne i forhold til e-post og det og hva de skal journalføre, og hva de må tenke på når de vurderer det. Så velkommen, Trine. Hei alle sammen. God morgen, velkommen til frokostmøtet. Jeg håper at alle har fått en matbit og noe i koppen. Nå er jeg klar for å ta fatt på journalføringskriteriene, gjenstand for saksbehandling og verdisinnet dokumentasjon. Det er de to kriteriene som arkivforskriften stiller opp for hva som skal arkiveres og hva som skal innføres på offentlig journal. Jeg har blitt invitert hit i dag for å snakke til dere, og kanskje også litt med dere, om nettopp dette, altså journalføringskriteriene. Og det er veldig hyggelig å se at så mange har lyst til å komme på et frokostmøte med akkurat dette som tema. Jeg har gledet meg veldig til i dag, kanskje mest fordi jeg tror og synes og mener at journalføringskriteriene, de er grovt underdebattert, og det at vi hittil ikke i noe særlig grad har tatt dem opp som tema i fora som dette her, det tror jeg har store konsekvenser for arkivdanningen, og ikke minst for fremtidens arkivbrukere. Jeg heter da Trine Nesland. Jeg er kvalitetsrådgiver i arkivet på Diakonhjemmet sykehuset her i Oslo. Det har jeg vært nå i nesten to måneder. Jeg begynte der 4. august. Så da etter godt over 5 år i Ruter, der jeg jobbet veldig mye med innsyn og offentlig journal, så skal jeg nå fremover få lov til å jobbe med å kvalitetssikre arkivtjenesten. Det tror jeg blir veldig interessant. Jeg er også redaktør av Arkivråd, som er Norsk arkivråds tidsskrift, som jeg tror mange av dere får i posten nå hvert øyeblikk, høstutgaven altså. Og i tillegg så har jeg de siste par årene holdt flere kurs i offentlighetsloven for Norsk arkivråd. Og det er jo sånn at offentlighetsloven med sitt utvidede virkeområde fra 2009 gjorde forståelsen av journalføringskriteriene enda mer viktig, ettersom offentlighetsloven pålegger virksomheter som ikke tradisjonelt har vært en del av forvaltningen, pålegger disse virksomhetene også å føre en offentlig journal etter reglene i arkivforskriften. Hvilket da innebærer å lese, forstå og bruke journalføringskriteriene i det daglige arbeidet, derfor etterleve offentlighetslovens formål. Så er jeg også student ved Høgskolen i Oslo og Akershus, og i vår så skrev jeg bacheloroppgaven min nettopp om dagens tema, journalføringskriteriene, gjenstand for saksbehandling og verdi som dokumentasjon. Og det er jo da hovedgrunnen til at jeg står her i dag og får lov til å snakke om dette temaet. Jeg har undersøkt en rekke tekster, skal si litt mer om det om litt, for å finne ut hvordan journalføringskriteriene er ment å skulle forstås. Hva er det egentlig lovgiver har ment med begrepene gjenstand for saksbehandling og verdisdokumentasjon? Og resultatene av undersøkelsene og analysene mine skal jeg da også presentere for dere her i dag. Sånn. Jeg har tenkt å starte med å gå litt grundigere inn i bakgrunnen for prosjektet. Innledende antakelser, problemstilling osv. Så skal jeg si litt om metode. Ikke så mye. Jeg antar at det er ikke de metodiske føringene dere har kommet hit for å høre om i dag. Deretter skal jeg snakke litt om teorigrunnlaget som jeg har brukt i analysen. Akkurat det er ganske viktig for å forstå de funnene som jeg har gjort. Så skal jeg fortelle dere hva jeg har funnet ut, og til slutt da et forsøk på en konklusjon. Og så har kanskje noen av dere lyst til å mene noe også. Det vil vise seg. Jeg håper selvfølgelig det. Jeg kommer til å snakke i en drøy time, så vet dere det også. Sånn.
Bakgrunnen for at jeg valgte å skrive om journalføringskriteriene I bacheloroppgaven min, det var at jeg begynte å tenke over at disse to kriteriene som lovverket stiller opp for hva som skal journalføres, de upresise og oppdaget jeg etter hvert upresiserte. Og hvordan begynte jeg å fundere på det? Det var en helt vanlig dag på jobben. Jeg satt og journalførte og holdt på som vanlig. Jeg husker den dagen veldig godt, litt av den dagen da jeg først oppdaget at det var arkivdanning jeg hadde lyst til å jobbe med. Den dagen var også veldig godt, selv om det ganske mange år siden nå. I alle fall, jeg satt og pulte med, journalførte, behandlet innsynskrav og holdt på som vanlig. Da en kollega plutselig dukket opp og ville snakke med meg om et dokument som jeg da et par dager I forveien hadde fått nyss om at det eksisterte, og som jeg da hadde gitt uttrykk for at måtte journalføres. Denne kollegaen min, det var da hun som satt på det aktuelle dokumentet, som hadde det I trygg forvaring I sin e-postboks. Hun mente at dette dokumentet ikke var journalpliktig. Og så hadde hun funnet fram veilederen og forarbeidene til offentlighetsloven, og alt dette spredte hun utover pulten min. Og så skjønner dere på måten jeg forteller det, at dette synes jeg var litt intens oppførsel. Men uansett, hun bladde opp I forskriften og fant fram til paragraf 26 første ledd, som da lyder «I journalen skal man registrere alle inngående utgående dokumenter som etter offentlighetslovens paragraf 4 må regnes som saksdokument for organet hvis de gjenstand for saksbehandling og har verdi som dokumentasjon». Om vi skal journalføre dette dokumentet avhenger av om det gjenstand for saksbehandling og har verdi som dokumentasjon, fikk jeg da beskjed om. Men selv etter en god del blading I veilederen og I forarbeidene, så var strengt tatt ingen av oss særlig mer opplyste. Men jeg begynte å tenke, og jeg tenkte at det kan jo ikke være sånn at det ikke står noe sted hvordan man skal forstå disse to kriteriene. Det kan jo ikke være sånn at hver enkelt person bare kan bestemme seg for hva som skal arkiveres og journalføres ut fra sin egen forståelse av hva det vil si å saksbehandle, ut fra sin egen forståelse av hva det vil si å ha et dokument som har verdi. Sånn kan det vel ikke være. Så jeg spurte Jorunn Bøtker. Hun I landsstyret I Norsk Arkivråd. Hun arkivleder I Finansdepartementet. Og jeg har holdt to kurs I offentlighetsloven sammen med Jorunn. Jorunn vet sånn omtrent alt, så jeg tenkte at hun vet nok også hvor det står hvordan journalføringskriteriene skal forstås. Og det gjorde hun for så vidt, selv om det hun visste var at det ikke står noe sted. Hun visste at det finnes ingen virkelig styrende tolkning eller andre virkelig retningsgivende uttalelser om journalføringskriteriene. De skjønnsbaserte, og arkivforskriften skaper da I alle fall tilsynelatende et ganske så stort tolkningsrom. Og hvorfor det et problem? Jo, for hvis man ikke omforent om ordenes betydning I den sammenhengen som ordene brukes I, så det lite sannsynlig at forståelsen blir ensartet. Da vil handlingene som følger forståelsen og handlingenes resultater også variere. Jeg journalfører fordi det jeg synes ensatt til saksbehandling, altså det journalfører jeg, og det jeg synes verdi som dokumentasjon, det journalfører jeg. Andre gjør det samme, men det betyr ikke at et dokument som jeg journalfører også ville blitt journalført hvis det kommer til min kollega. Da kanskje fordi vi forstår saksbehandling på forskjellige måter. Journalføringskriteriene blant de mest sentrale byggesteinene I offentlighetsloven og I arkivloven. Men på tross av denne sentraliteten, og selv om man må anta at lovgiver ikke har ment å utforme kriteriene så upresist at det også problemer som følge av utformingen, så det da min oppfatning at mulighetsrommet som kriteriene skaper bidrar til å undergrave lovverkets intensjoner. Altså intensjoner, der det formålsparagrafen som vi snakker om. Juridisk metode gir føringer for hvordan man skal gå fram når en lovtekst uklar eller upresis, men det utvilsomt vanskelig å lykkes med å implementere en generell vurderingstung tilnærming til oppgaver som, om ikke annet enn av kapasitetshensyn,
burde kunne gjennomføres med automatiske arbeidsprosesser. Nettopp det har jo vært snakket ganske mye om, muligheten for automatisk journalføring. Men hvor mulig egentlig det innenfor rammene av det lovverket vi har i dag? Nå som offentlighetsloven skal evalueres, forhåpentligvis, og arkivloven skal revideres, forhåpentligvis, så tror jeg at det vil være nyttig også å revurdere journalføringens, og kanskje også journalføringskriteriene, og kanskje også journalføringens nytteverdi. En del av dette prosjektet mitt har bestått av å presentere en gjennomgang av et utvalg tekster som omhandler journalføringskriteriene og enkeltbegrepene som kriteriene bygget opp av. Fra gjeldende lover, forarbeider og uttalelser fra lovanvendere til mer generell litteratur. I den grad det finnes litteratur og teori om journalføringskriteriene, så har mitt inngående inntrykk, altså det inntrykket jeg hadde før jeg startet dette prosjektet, vært at litteraturen og teorien fragmentert og til dels motstridende. Og jeg har hatt et ønske om å avdekke eventuelt motstrid i analysen, det vil si at jeg har villet finne ut om det eksisterer ulike diskurser på området. I denne sammenhengen så kan vi forstå en diskurs som et system for språkbruk og sosial handling som fungerer virkelighetskonstruerende. Jeg har ønsket å undersøke eksisterende teksters innhold og rolle i en bestemt sosial sammenheng, altså forståelse av journalføringskriteriene, og nettopp derfor så har jeg valgt å gjennomføre en diskursanalyse. Nå trenger dere ikke vite hva det betyr, men det jeg har gjort er at jeg har undersøkt tekstene ved hjelp av en fremgangsmåte som utviklet av en kar som heter Norman Fairclough, eller Fairclough. En del av dere har sikkert hørt om han, i hvert fall dere som har utdannelse innenfor de sosiale vitenskapene. Han har blant annet skrevet en artikkel som heter A Dialectical Relational Approach to Critical Discourse Analysis in Social Research. Den var lang og tung å komme igjennom, men det gikk til slutt. Der han gir en trinnvis beskrivelse av hvordan man kan gjennomføre en dialektisk, relasjonell, kritisk diskursanalyse. Denne trinnvise prosessen, eller fremgangsmåten da, har jeg tilpasset til dette prosjektet. Og jeg har gjennomført følgende steg. Steg 1. Identifikasjon av problemet og problemets semiotiske uttrykk. Her underligger to ting. Det ene er valg av tema, hvor jeg har videreutviklet problemet og tema, det vil si at jeg har beskrevet i mer detalj hva jeg mener er tema, problemet, enn det jeg gjorde i innledningen. Det andre trinnet er konstruksjon av undersøkelsesobjektet, som er en kronglete måte å si at jeg har bygget et teoretisk fundament for analysen på, det vil si at jeg har samlet sammen den teorien som jeg har ment at det har vært hensiktsmessig å la påvirke analysen. For eksempel juridisk teori og metode, som jo helt sentralt. Under stegen har jeg også redegjort for de tekstene som jeg har undersøkt, og de skal jeg gå gjennom ganske så detaljert etterpå. Steg 2 dreier seg om identifikasjon av hva som står i veien for å løse problemet. Målet hele veien jo å løse problemet, og en del av dette jo da å identifisere hva som faktisk hindrer problemets løsning. Dette da selve analysen, hvor jeg har undersøkt utvalgte tekstene, og de dialektiske relasjonene mellom tekstenes semiotiske uttrykk, altså det som står i tekstene, og andre utenomliggende elementer. Analysen har jeg gjort i to trinn. Det første er en dialektisk, relasjonell, hierarkisk orientert analyse. Det andre er en begrepsanalyse. I den dialektisk, relasjonelt orienterte analysen har jeg sett på forholdet mellom de ulike tekstene og deres plass og rolle i det systemet som de er en del av. Her har jeg ordnet tekstene i et juridisk hierarki. Og i lys av den ordningen så har jeg diskutert hvordan tekstene forholder seg til hverandre, og hvordan de påvirker og opplyser hverandre. Deretter har jeg gjennomført en begrepsanalyse, der jeg har sett på hvorvidt bruken av de ulike begrepene varierer i de tekstene som jeg har undersøkt. Her har jeg særlig vært oppmerksom på hvordan såkalte flytende betegnere, altså i utgangspunktet tomme begreper, i dette tilfellet journalføringskriteriene, hvordan de forskjellig lukkes i en diskursiv fikseringsprosess,
altså hvordan de ulike tekstene forsøker å avgjøre eller bestemme hvordan kriteriene skal forstås. Så jeg har slått sammen Faircourt steg 3 og 4, og i stedet for å ha disse to stegene som egne deler av selve analysen, så har jeg sett disse to stegene under ett og heller brukt de som en mulighet til å reflektere og finne i analysen i steg 2. Det hadde blitt omfattende ellers akkurat den delen, altså steg 3 og 4, den ikke så veldig relevant her, så jeg kommer ikke til å si noe mer om akkurat den. Jeg har ikke undersøkt hvordan journalføringskriteriene faktisk blir forstått eller tolket i virksomheter som omfattet av lovverket, og jeg har ikke hatt noen intensjon om selv å foreta en lovtolkning eller en subsumsjon, som det heter når man bruker loven på et konkret tilfelle. Og jeg har ikke tilført ny teori i form av intervjuer eller andre aktiviteter der nye data hentes inn eller genereres. Jeg har undersøkt det som allerede finnes, og da ikke for å vurdere eksisterende argumentasjons logiske holdbarhet eller sannhetsgehalt, men for å klargjøre eventuelle ulike ståsteder. Problemstillingen min har vært denne. Hvordan er arkivforskriftens journalføringskriterier i gjenstand for saksbehandling og verdisom dokumentasjon forklart og diskutert i eksisterende litteraturteori, og hvordan er kriteriene i medhold av eksisterende litteraturteori ment å skulle forstås? Hensikten har altså vært å sammenfatte og undersøke det som allerede finnes. Nå har jeg tenkt å gå gjennom ett og ett av stegene i analyseprosessen, og det vil da lede oss frem til analyseresultatene, altså det jeg mener å ha funnet ut. Vi starter med temaet og problemet. Temaet mitt har vært hvordan journalføringskriteriene gjennom på takbehandling og verdisom dokumentasjon i arkivforskriften er ment å skulle forstås. Dette temaet har jeg da valgt fordi jeg antar at journalføringskriterienes utforming og tolkning påvirker resultatet som kriteriene skal være førende for, altså påvirker hva det er som blir journalført og arkivert, på en måte som ikke stemmer overens med lovverkets intensjoner. Problemet er overordnet tema, og kan beskrives som manglende, mangelfull og feilaktig journalføring og eller arkivering, hvilket vil si at saksdokumenter som skulle vært arkivert eller journalført ikke blir det. Eventuelt at dokumenter som hverken skal arkiveres eller journalføres, likevel blir journalført og arkivert. Problemet utfordrer kjerneverdiene i samfunnet slik disse er beskrevet i offentlighetslovens formål, og vanskeliggjør fremtidens arkivbrukeres arbeid, ettersom disse da i stor grad vil forholde seg til ufullstendige arkiver, stikk i strid med arkivlovens formål og hensikt. Og på tross av dette, så er veldig lite oppmerksomhet viet rammeverk og verktøy som kan brukes til å kontrollere hvorvidt praksis i arkivlandingen er i tråd med intensjonene i lovverket. Manglende, mangelfull og feilaktig journalføring og eller arkivering har i liten grad vært forsket på eller undersøkt på andre måter, selv om det er stor enighet i fagmiljøet om at dette problemet er vanlig. Saksdokumenter som skulle vært journalført og eller arkivert forblir lagret i e-postkontor, på mobiltelefoner og andre private lagringsmedier i elektroniske fellesområder, samhandlingsrom og det slike. Når jeg sier teoretisk fundament, så er ikke det så kjedelig som det høres ut. Det er faktisk ganske interessant og nyttig. Og utarbeidelsen av det teoretiske fundamentet her, det var veldig lærerikt for meg. Kanskje særlig fordi jeg ikke er jusutdannet, men likevel hele tiden bruker lovverk på jobben. Og det vil jeg tro at veldig mange av dere også gjør. Jeg har lagt noen overordnede føringer for analysen min. Hermeneutikk, relativisme, lingvistikk, semiotikk og sannhet. Uansett hva vi ønsker å forstå, kan vi bare forstå delene gjennom helheten og helheten gjennom delene. Vi kan kun forstå setningers betydning når vi forstår hva de enkelte ordene betyr, men fordi et ords betydning avhenger av de omkringliggende ordene, så forstår vi kun hva det enkelte ordet betyr hvis vi forstår hva setningen betyr. Det er hermeneutikken veldig komfortabel.
Også sentralt i hermeneutikken står begrepet forforståelse, som viser til den forståelsen som går forut for forståelsen I en gitt situasjon. Enhver forståelse har sitt utgangspunkt I en tidligere forståelse. En dreven byråkrat vil legge noe annet I å saksbehandle enn en nyutdannet sivilingeniør, for eksempel. Hvis vi går kjempelangt tilbake, så skal Protagoras har sagt at ting for deg slik som de fremstår for deg, og for meg slik som de fremstår for meg. Og det tror jeg ganske så sant, også I journalføringssammenheng. Semiotikk også viktig. Semiotikken læren om tegn og tegnbrukende atferd. Språksystemet fungerer som en ordnende instans mellom ordene og ordenes mening. Ved at tegnene ikke mener gjennom noe materielt, men med å være kontrastert med andre tegn. Det for eksempel ingen naturlig forbindelse mellom rødt lys og stopp, men rødt lys betyr stopp når grønt lys betyr kjør og gult lys betyr vent. Ordene betyr noe fordi de forskjellige, og språkets mening bygget opp da av relasjonene mellom disse forskjellene. En del av målsetningen min har vært å besvare spørsmålet om hva journalføringskriteriene betyr, eller ment å skulle bety. Så har jeg likevel antatt at det ikke sikkert at det mulig å gi noe svar på det som noe annet enn, eller noe mer enn en veldig mindre kvalifisert antagelse, ettersom da enhver tilsynelatende nøytral beskrivelse av journalføringskriteriene vil innebære å påstå en slags sannhet, altså en forståelse av journalføringskriteriene som den riktige forståelsen. En ressursanalytisk tilnærming til argumentasjon vil ikke nødvendigvis muliggjøre en slik sondering mellom sant og falskt, fordi en påstand kan bare oppnå status som sann hvis den fikseres som sann I motsetning til andre budskap I en totalitet av påstander, det vil si en diskurs, og sannheten blir dermed en diskursiv konstruksjon. I et dialektisk relasjonelt perspektiv, som vært noe av utgangspunktet mitt, så vil sannheten avhenge av og opplyses av de omkringliggende strukturene og systemene, da relativt til hverandre. Det følger da at det eksisterer en motsetning mellom et relativistisk og et lingvistisk-semiotisk utgangspunkt for å avgjøre den sanne forståelsen av en semiotisk enhet. Når jeg skal analysere journalføringskriteriene og deres representasjon I de utvalgte tekstene, så kan jeg for eksempel undersøke om argumentasjonen I tekstene dialektisk, relasjonell, relativistisk, eller interlingvistisk, semiotisk, relasjonell, eventuelt begge. Så blir det litt mindre store ord, litt mer jordnært, juridisk teori og metode. Rettsreglene avgjør hva som tillatt og hva som forbudt, og jussen det faget som undersøker rettsreglene og deres innhold. For å fastslå om det finnes en rettsregel på et område, og hva den I så fall går ut på, så det nødvendig å ta I bruk juridisk metode som beskriver hvordan rettsanvenderen skal arbeide seg frem til rettsreglene og deres innhold. God eller I det hele tatt forsvarlig juridisk metode betyr prinsipielt ikke noe annet eller noe mer enn en god forståelse av rettskildeteorien og anvendelse av rettskildeteorien I praksis. Sagt med andre ord, rettskildeteorien og riktig bruk av denne viser rettsanvenderen, altså oss, hvilke rettsregler som gjelder og disse rettsreglenes nærmere innhold. Arkivforskriften, inkludert journalføringskriteriene, hører til det forvaltningsrettslige feltet. Om ikke på forvaltningsrettsområdet generelt, så I alle fall for arkivloven og offentlighetslovens vedkommende, så finnes det liten om noen rettspraksis. Dette bidrar I stor grad til at man støtter seg til forvaltningspraksis, uttalelser fra lovanvendere og generell teori I arbeidet med å finne frem til hvilke rettsregler som gjelder og hva de innebærer. Isolert sett så kan slike kilder særlig ha begrenset betydning, men der de blir styrende for forvaltningens praksis, så oppfattes de raskt som autoriteter. Men en slik praksis den blir kraftig kritisert av Carl August Fleischer. Det navnet vil jeg tro at flere av dere har hørt. Fleischer mange år jusprofessor ved Universitetet I Oslo og har også vært spesialrådgiver, blant annet I Utenriksdepartementet.
Han har skrevet en håndfull lærebøker og vel også kjent for å ha relativt sterke meninger om ganske mye. Særlig om jusskollegaer, så jeg følger ham selv, uholdbare juridiske standpunkter. Om forvaltningsrett så sier han blant annet dette. Jeg synes dette sitatet er litt morsomt. Det fra boken Rettskilder og juridiske metoder. Uten å fornærme noen må det være tillatt å si at meget av det som skrevet om norsk forvaltningsrett preget av en omfattende materialsamling. Store kvanta av uttalelser fra Sivilombudsmannen, departementsskriv, andre teoretikere med videre samlet og presentert med den følge at de grunnleggende reelle hensyn, inklusive behovet for en betryggende behandling av sakene, nærmest drukner i mengden. Jo mindre faglig integritet og evne til å se de reelle hensynene som en jurist eller en privat part måtte ha, jo lettere vil han la seg overbevise eller villede av uttalelser fra for eksempel et departement. Ifølge Fleischer de viktigste rettskildefaktorene i dag, det lover, dvs. Lovtekster, lovformål, forarbeider, etterarbeider, andre reelle hensyn, rettspraksis, andre myndigheters praksis, publikumsselvaner, rettsoppfatninger, folkeretten og andre internasjonale regler, menneskerettighetene og i noen tilfeller utenlandsrett. Den fremste rettskildefaktoren loven selv, dvs. Lovtekst. Når det finnes en lovtekst, finnes det også en rekke andre tekster som har tilknytning til lovteksten og dens vedtagelse. Dette lovens forarbeider som er i form av en utredning, en NOU, en odelstingsproposisjon som regjeringens forslag om lov til lovgiver, og en innstilling til odelstinget utarbeidet av vedkommende komité på Stortinget. Etterfulgt av dokumentasjon av lovens behandling i odelstinget og i lagtinget. I tillegg til denne prosessen kommer lovens forhistorie. Et typisk eksempel der en lovs forhistorie kan få betydning som rettskildefaktor. Det når formuleringene i en tidligere lov kaster lys over meningsinnholdet i en ny lov, særlig da hvis lovgiver bevisst har endret eller gått bort fra den gamle lovens formuleringer. Det Fleischer kaller reelle hensyn, andre reelle hensyn, viser hensyn utover hensynene i lovens eget formål til hva som en rimelig og hensiktsmessig regulering gjennom rettsreglene. De reelle hensynene blir nødvendige da for forståelsen både av hva lovgiver har ment og av hvordan loven bør tolkes. Man går gjerne ut fra at lovgiver allerede i sin behandling av loven har veid de reelle hensynene mot hverandre, og at disse reglene, og hvordan reglene skal forstås, dermed vil fremgå av lovens tekst og lovens forarbeider. Men det kalt i tilfelle. Ofte lovene utformet slik at det nettopp meningen at de skal tolkes forholdsvis fritt, ut fra de reelle hensynene som gjør seg gjeldende i ulike situasjoner. Loven kan i realiteten dermed henvise avgjørelsen til et konkret skjønn, som da når en bestemmelse forbyr for eksempel urimelige priser eller urimelige kontraktsvilkår. Deretter kommer myndighetspraksis. Myndigheter vil jo her da si andre myndigheter enn domstolene, ettersom man ikke har rettspraksis å vise til på arkiv- og offentlighetsområdet. Et eksempel på myndighetspraksis kan være hvordan et departement har tolket en paragraf gjennom tidene. Og forvaltningspraksis kan også da, i noen tilfeller spille rollen som rettskildefaktor, men bør jo da, som jeg også antydet i sted, aldri brukes foruten et meget kritisk blikk. Og forvaltningspraksis kan uansett aldri spille samme rolle som domstolsavgjørelser, da særlig høyesterettsavgjørelser. Til slutt kommer sedvaner og rettsoppfatninger. Herunder da annen praksis og teoretiske betraktninger, for eksempel da i juridisk eller annen litteratur. Utgangspunktet likevel alltid lovens ord. Det lovteksten som vedtatt av organet som gitt lovgiver kompetanse. Det normalt grunn til å anta at lovgiver virkelig har ment lovvedtaket slik tekstens innhold et vanlig norsk språkbruk. Så det sånn at veldig mange av de ordene og uttrykkene som brukes i lovteksten i dag. De vage, og de har flytende grenser. Man kan i slike tilfeller vanskelig si nøyaktig hva som omfattes av loven, og hva som faller utenfor.
Når ordene I lovteksten ikke selger svaret, men åpner for flere muligheter, så må man alltid se hen til da de øvrige rettskilde faktorene, og nettopp lovens formål blir særlig viktig. Formålet skal da hjelpe til med å tilpasse lovforståelsen til det lovgiver egentlig har tatt sikte på med loven som helhet. Vi beveger oss videre til mer arkivfaglige termer, verditeori. Når en arkivmyndighet tar beslutninger om bevaring av arkivmaterialet, så hviler avgjørelsen alltid på en oppfatning om materialets verdi for ettertiden. Tidligere så var alle arkivdokumenter bevaringsverdige, bortsett fra de som arkivmyndighetene betegnet som kassable, og det var hovedregelen så lenge man kunne forholde seg til dokumenter på papir. Etter at arkivinformasjon ble tillatt lagret kun I elektronisk form, så har man tendert mot heller å velge ut informasjon som man vil bevare, og holde resten utenfor arkivene. Historien om bevaringsteorier I arkivfaget dreier seg I stor grad om leting etter objektive eller absolutte bevaringskriterier, men etter hvert så har det vokst frem en erkjennelse av at ingenting har verdi I kraft av seg selv. Verdien av et arkivdokument helt avhengig av at det finnes personer som knytter verdi til det. Verdibegrepet anvendt på arkivmaterialet må dermed ses på som et relativt fenomen, det vil si at vi kun kan anse et materiale som mer eller mindre verdifullt enn et annet materiale. Samtidig så vil arkivmaterialet alltid ha verdi som informasjon om den tiden materialet ble til I, ikke sant? Selv e-poster med reklame for diverse mystiske preparater sier noe om den tiden vi lever I. Når vi bevarer arkivinformasjon, så det alltid med tanke på at informasjonen vil bli brukt, eller I alle fall etterspurt. Verdien for arkivskaper og for allmennheten og andre samtidige interesser lar seg gjerne identifisere I løpet av arkivdanningens samtid, det her og nå, og litt fremtid. Men dette stiller seg annerledes for ettertidens arkivbrukere, hvis behov mulig å si musikk om I dag. Det kan være behov I bevissammenheng, eller I forskningssammenheng, eller I helt andre sammenhenger, som de kanskje ikke klarer å formulere her I dag en gang. På mikronivå så vil bevaringsvurderinger uansett skje med utgangspunkt I journalføringskriteriet. Som jeg allerede har nevnt, så har en del av hensikten med dette prosjektet vært å finne frem til og gjennomgå teori og litteratur som sier noe om journalføringskriteriene, og som dermed kan bidra til kriterienes opplysning. Og jeg har gjennomgått en rekke ulike tekster på leting etter relevante beskrivelser. Jeg har valgt en relativt tilfeldig tilnærming til selve tekstvalget, ettersom jeg uansett ikke har hatt en overflod av kilder å ta av, altså kilder som faktisk sier noe om journalføringskriterienes innhold, eventuelt om betydningen av ordene som kriteriene består av. Av kapasitetshensyn så har det ikke vært mulig for meg å gå så langt tilbake og så detaljert inn I arkivlovens forhistorie og I forvaltningshistorie og forvaltningspraksis generelt som jeg skulle ønske. Og jeg har I hovedsak konsentrert meg da om arkivloven med forskrifter og deler av arkivlovens forarbeider. Jeg har gjennomgått offentlighetsloven med forarbeider og veileder, uttalelser fra Sivilombudsmannen og departementene og vurderinger fra andre offentlige organ, altså lovanvendere. Jeg har I tillegg studert en rekke andre kilder med mer eller mindre autoritet, blant andre da Arkivhåndboken for offentlig forvaltning av Ivar Fonnes, 2010-utgaven, Arkivdanning av Jørgen Martinsen fra 1994, Arkivteori, en innføring av den samme Martinsen fra 2012, og også NOARK 4 og 5, og statens generelle kravspesifikasjon. Det aller mest påfallende I flertallet av de undersøkte tekstene, det den generelt manglende problematiseringen av journalføringskriteriene som helhet, såvel som av enkeltbegrepene som kriteriene bygget opp av. Et godt eksempel på akkurat det finnes I en rapport som heter «Prosedyrer og rutiner for journalføring og tilgjengeliggjøring av dokumentsaksutredning», som handler om Deloittes forvaltningsrevisjon av Bergen kommune. Jeg husker ikke årstallet på det dokumentet, men det ganske så nytt.
I det dokumentet så slås det ganske enkelt fast at kommunen plikter å ha arkiv og arkivere dokumenter som blir til som en del av kommunens virksomhet, og som gjenstand for saksbehandling og har verdi som dokumentasjon. Varianter av slike regelgjengivelser går igjen I langt flere tekster enn jeg har anledning til å trekke fram her I dag. Også på Arkivverkets internettsider, der kan man finne følgende tekst om journalføringsplikt. Det tre kriterier som må være oppfylt for at et dokument skal være journalpliktig. For det første må det være et saksdokument for organet, for det andre må dokumentet enten ha kommet inn til eller blitt sendt ut fra organet, og for det tredje må dokumentet være gjenstand for saksbehandling og ha verdi som dokumentasjon. Veilederen til offentlighetsloven har en lignende formulering. Der står det at etter paragraf 2.6 I arkivforskriften kapittel 2 del B har organet plikt til å registrere I journalen alle inngående og utgående saksdokumenter som gjenstand for saksbehandling og har verdi som dokumentasjon. Arkivverkets nettside inneholder også denne formuleringen. Hvis et dokument hverken fører til saksbehandling eller har verdi som dokumentasjon, så skal det ikke arkiveres, det skal arkivbegrenses. Arkivbegrensning hjemlet I arkivforskriftens paragraf 3.18 første ledd, som sier at med arkivbegrensning mener man at dokumenter som faller under definisjonen av arkiv I paragraf 2 I arkivloven, men som hverken gjenstand for saksbehandling eller har verdi som dokumentasjon, blir holdt utenfor eller fjernet fra arkivet. Og så lister arkivforskriftens paragraf 3.19 andre ledd opp en rekke typer arkivmateriale som skal arkivbegrenses, den tilhørende unntak, før paragraf 3.20 presenterer materialet som I alle tilfeller skal bevares. Forarbeidene til arkivloven inneholder også få bidrag til temaets opplysning. I NOU 1987-35, samtidens arkiver, fremtidens kildegrunnlag, så nevnes journalføringskriterienes komponenter, altså ordene, kun I sammenheng med arkivbegrensning. Det står at arkivbegrensning å forhindre at materialet som uten verdi for saksbehandlingen eller dokumentasjonen blir en del av arkivet. Forarbeidene til offentlighetsloven litt mer opplysende. I NOU 2003-30, ny offentlighetslov, så finnes følgende formulering I kapitlet om utvalgets vurdering av adgangen til å unnta interne dokumenter. Der står det at det må være anledning til å sende ellers interne dokumenter I kopi til samarbeidende organer uten at dokumentet av den grunn blir offentlig, så lenge dokumentet hos mottakeren ikke gjenstand for saksbehandling utover at dokumentet blir lest til orientering. Og der prøver utvalget nesten å etablere en slags saksbehandlingsskala, der lest til orientering kan forstås som en lav grad av saksbehandling, dog fortsatt saksbehandling. Stortingsmeldingen om offentlighetsprinsippet I forvaltningen, stortingsmelding nummer 32, 1997-98, den ble publisert I 1998, før arkivloven og arkivforskriften trådte I kraft. I meldingen så definerer Justis- og politidepartementet journalen som en løpende og systematisk oversikt over inngående og utgående post. Så vises det til Sivilombudsmannens uttalelse I sak 94.045, der Sivilombudsmannen skriver at arkivinstruksen, som da var en del av regelverket som gjaldt før arkivlovens ikrafttredelse, arkivinstruksen gir liten veiledning I spørsmålet om hvilke dokumenter som skal føres I journalen, og det må være et krav om at det skjer en saklig vurdering av I hvilken grad dokumentet relevant for saksbehandlingen. Videre I meldingen gjengis arkivinstruksen punkt 5.4.1 første ledd første punktum, som da lyder inngående post, initiativekspedisjoner og interne dokumenter som en del av saksbehandlingen, registreres I journal. Så legges det til, og dette ganske smått og langt på foilen her, så jeg leser. Instruksen kan knapt sies å utgjøre noen fyllestgjørende og gjennomtenkt regulering av journalføringspliktens omfang. Den I midlertid etter forvaltningspraksis ikke forstått slik at den pålegger en plikt til å journalføre et hvert dokument som en del av saksbehandlingen. Funksjons- og bevaringshensyn tilsier at forvaltningen ikke kan registrere og arkivere et hvert papir eller annet dokument som faller inn under offentlighetslovens dokumentbegrep og som I utgangspunktet omfattes av innsynsretten. Dette vil være uforholdsmessig arbeids- og kostnadskrevende,
gå på bekostning av effektiv saksbehandling og føre til at forvaltningens arkiver blir til randen av arkivuverdig materiale. Stortingsmelding 32 gir lite ytterligere veiledning I spørsmålet, da utover skildringer av journalens ordnende rolle I arkivene og mer generelle betraktninger om arkivbegrensning, som I det store det hele samsvarer med paragraf 319 andre ledd I arkivforskriften, den som vi kjenner I dag. I boken Arkivdanning så skriver Jørgen Martinsen om materialet som skal registreres I journal, og han kommer frem til kriterier som strengt tatt ikke sier så mye mer enn dagens journalføringskriterier. Han skriver også at ekspedisjoner som blir gjenstand for saksbehandling må ses som viktige for arkivskaperen. Dermed bør det også registreres. Saksbehandling må I dette tilfellet forstås som noe som bidrar til å oppfylle institusjonens formål. I den samme Martinsens bok Arkivteori en innføring av noe nyere dato, den fra 2012, der forklares begrepet saksbehandling som alt arbeid som nødvendig for å bringe en sak frem til avgjørelse eller vedtak. Arkivomboken av Ivar Fanne gir oss følgende beskrivelse av journalføringskriteriene. Kriteriene kan gi rom for et visst skjønn når det gjelder spesielle typer dokumenter. Men I de aller fleste tilfeller det hevet over tvil at dokumenter som mottas utenfra eller ekspederes til andre som ledd I den virksomhet organet driver, underlagt journalføringsplikt. Dokumenter som organet mottar eller sender som ledd I sin virksomhet saksdokumenter for organet, gjenstand for saksbehandling og har vanligvis verdi som dokumentasjon av virksomheten. Om arkivbegrensning sier arkivboken at dokumenter som kommer inn under bestemmelsen om arkivbegrensning I arkivforskriftens paragraf 319, I henhold til definisjonen av arkivbegrensning I paragraf 318, dokumenter som hverken gjenstand for saksbehandling eller har verdi som dokumentasjon. I tillegg så understreker Fannes at arkivplikten går lenger enn journalføringsplikten. Han skriver at alle dokumenter som kommer inn under arkivlovens definisjon av arkiv I paragraf 2, og som ikke gjenstand for arkivbegrensning etter arkivforskriftens paragraf 318-319, de skal arkiveres. Og dette betyr nødvendigvis da at, I alle fall det følger Ivar Fonne, at alle dokumenter som blir til som ledd I virksomheten organet driver, og som ikke omfattet av arkivbegrensningsbestemmelsene, de enten gjenstand for saksbehandling, eller de har verdi som dokumentasjon, eventuelt begge. Hvis dokumentet ikke omfattes av arkivbegrensningsbestemmelsene, så det I det minste arkivplikt. I 2008-2009 ble journalføringskriteriene drøftet av Arbeids- og inkluderingsdepartementet, Sivilombudsmannen og Kulturdepartementet etter en uenighet om hvorvidt journalføringsplikten gjelder for krav om innsyn etter offentlighetsloven. Det sikkert mange av dere som husker den saken der. Endelig uttalelse forelå I februar 2009 fra Kultur- og kirkedepartementet, der departementet drøfter hvert av journalføringskriteriene I relativ detalj. Om dokumentasjonsverdi uttaler departementet at et dokuments verdi som dokumentasjon en funksjon av den betydning dokumentet har for I ettertid å kunne fremskaffe informasjon om og bevise for hva som har skjedd. Det ifølge departementet tilstrekkelig at dokumentasjonsverdien I utgangspunktet foreligger, det vil si at det ikke noe krav om at dokumentasjonsverdien må strekke seg ut I tid, for eksempel. I tillegg så dokumentasjonsverdien knyttet til de originale dokumentene, hvilket innebærer at man ikke kan etablere separate systemer for å ivareta et dokumentasjonsbehov. Hvis man har behov for å etablere systemer, for eksempel for å telle antall henvendelser, så foreligger et dokumentasjonsbehov, og da vil dokumentene også ha verdi som dokumentasjon, det vil si at de I det minste arkivpliktige. Om saksbehandling skriver departementet ganske mye. Jeg har bare tatt med det viktigste her, eller det jeg synes det viktigste. I motsetning til I offentlighetsloven uttrykket saksbehandling I arkivforskriften brukt som et kvalifiserende avgrensningskriterium. Det betyr at saksbehandling står I motsetning til noe som I arkivforskriftens forstand ikke skal regnes som saksbehandling. Og så skriver de videre, jeg har ikke med alt
her, men jeg skal lese det med klar røst. Selv om vilkåret I gjenstand for saksbehandling ikke kan oppfattes som noe strengt krav, legger vi generelt til grunn at ikke et hvert skriftlig svar på en forespørsel til et forvaltningsorgan rimeligvis kan regnes som saksbehandling I arkivforskriftens forstand. Sammenstilling og oversendelse av etterspurt informasjon om tidligere eller pågående saksbehandling eller informasjon som forvaltningsorganet sitter inne med I kraft av sitt faglige ansvarsområde, det for eksempel ikke uten videre rimelig å regne som saksbehandling etter arkivforskriften. Det at besvarelse av en forespørsel om slik informasjon likevel krever en viss arbeidsoperasjon, kan ikke I seg selv være nok til å kvalifisere dette som saksbehandling. I begrepet saksbehandling det rimelig å legge noe mer enn som så. Det at det kreves en nærmere vurdering for å avgjøre om det innsynsbegjerte dokumentet kan eller skal oversendes, kan heller ikke I seg selv være tilstrekkelig til automatisk å oppfylle arkivforskriftens saksbehandlingsvilkår. De nærmere omstendigheter må avgjøre. Det når vurderingen særlig usikker, eller når det uansett utarbeides en særskilt skriftlig begrunnelse for en avgjørelse, at det utvilsomt vil være tale om saksbehandling I arkivforskriftens forstand. Nu. Så den generelle kravspesifikasjonen nærmer seg begrepet saksbehandling på en litt mer direkte måte, når den definerer saksbehandling som en prosess som utføres for å behandle saker på vegne av en virksomhet, og som leder frem til en autorisert beslutning. Saksbehandling også å behandle informasjonsdata, bruke lover og regler, følge prosedyrer, kommunisere med aktører som saken gjelder, og treffe beslutninger. NOARK 5 definerer saksbehandling som vurdering av informasjon knyttet til en intern eller ekstern problemstilling med sikte på at det skal fattes en beslutning eller vedtak. Men til NOARK 4 var denne definisjonen tillagt at I offentlig saksbehandling vil beslutningen eller vedtaket ofte I rettsvirkning for en eller flere fysiske juridiske personer. Så den siste delen, dette med rettsvirkning, det altså tatt bort I NOARK 5 som nyere, uten at det finnes noen forklaring på hvorfor og med hvilken kompetanse den endringen gjort. Hverken SVK eller NOARK-ene tar stilling til et dokument eller annen informasjonsverdi eller verdi som dokumentasjon, så det bare saksbehandling som omtalt der. I analysen så har jeg, så langt det mulig, tatt sikte på å besvare problemstillingens spørsmål, da om hvordan journalføringskriteriene I arkivforskriften ment å skulle forstås. Det I medhold av eksisterende litteratur og teori, det som vi nettopp har gått gjennom et utvalg av her. I den ene delen av analysen, I den dialektisk, relasjonelt, hierarkisk orienterte delen av analysen, så har jeg ordnet de ulike tekstene I et juridisk hierarki, som jeg skisserte da jeg snakket om teorigrunnlaget, da etter føringene til jusprofessor Fersen. Det skal alltid være lovteksten selv som utgangspunktet for en juridisk tolkning, men ettersom arkivforskriften ikke selv definerer journalføringskriteriene, må man se hen til øvrige rettskildefaktorer når kriterienes innhold skal bestemmes. Arkivlovens formål, som å sikre arkiv, det vil si dokument som blir til som ledd I virksomheten, som har mulig kulturell eller forskningsmessig verdi, eller som inneholder rettslig eller viktig forvaltningsmessig dokumentasjon, slik at de kan bli tatt vare på og gjort tilgjengelig for ettertiden, altså arkivlovens paragraf 1, må være særlig instruktivt for videre valg. Lovverkets forarbeider skal også tillegges betydelig vekt, men da, som jeg nevnte I sted, inneholder ikke forarbeidene til arkivloven, I hvert fall de delene av forarbeidene som jeg har studert, de inneholder ikke en drøfting av innholdet I journalføringskriteriene. Så begrenser arkivforskriften handlingsrommet for arkivering og journalføring noe I bestemmelsene om arkivbegrensning, likevel aldri sånn at arkivbegrensning kan skje I strid med lovens formål. Så øverst I det juridiske hierarkiet det med dette man har å støtte seg på, nemlig arkivloven selv, særlig lovens formål, dernest skranken som arkivbegrensningsbestemmelsene I arkivforskriften etablerer. Andre kilder sekundære, og det vil jo da si at om man sitter der med et dokument og skal vurdere om det journalpliktig eller ei, så det loven selv, særlig lovens formål, som man først og fremst skal støtte seg på.
Et naturlig spørsmål I den sammenhengen jo da nødvendigvis hvorvidt lovens formål representerer en reell støtte I tolkningen av journalføringskriteriene. For lovens formål må jo også I deg selv sikkert være litt formulert. Offentlighetslovens forarbeider, det vil da her si noe I 2003-30, går lenger enn arkivlovens forarbeider I sin omtale av journalføringskriteriene. Det likevel ikke sånn at offentlighetslovens forarbeider umiddelbart vil fungere som rettskildefaktoren forarbeider I tolkningen av arkivloven med forskrifter, men offentlighetslovens forarbeider vil kunne inngå blant de øvrige reelle hensyn. Det samme gjelder offentlighetslovens formål. Så har vi myndighetspraksis, og myndighetspraksis da I tekstutvalget mitt representert ved uttalelsen fra Kultur- og kirkedepartementet, såvel som I Sivilombudsmannens uttalelser gjengitt I stortingsmelding nummer 32. Dette da uttalelser fra lovanvendere, en sekundær rettskildefaktor, en rettskildefaktor som rangeres som mindre viktig enn loven selv og lovens forarbeider. Både statens generelle kravspesifikasjon og NOARK utgitt av offentlige organ med viss autoritet på området, altså I statskonsult, som det het I sin tid, og Riksarkivet, og kan I kraft av det formodentlig regnes som instruktive, likevel aldri på samme nivå som loven selv og lovens forarbeid. Enda noe lavere I hierarkiet finner vi litteraturen, her iblant arkivomboken Fonnes. Isolert sett så kan man vanskelig akseptere arkivomboken som en rettskildefaktor med tyngde, men arkivombokens betydning for og påvirkning på forvaltningens praksis kan muligens trekke I retning av at den bør tillegges noe vekt. Arkivomboken nevnes I uttalsen fra Kultur- og kirkedepartementet, den som nevnt av Sivilombudsmannen I samme sak. Sivilombudsmannen støtter vurderingene I arkivomboken, mens Kultur- og kirkedepartementet stiller seg litt tvilende til den kildebruken. Spørsmålet blir dermed om arkivombokens argumentasjon sammenfaller med konklusjonene etter bruk av rettskildefaktorene som rangert høyest, det vil si loven selv, lovteksten, og lovens forarbeider, eller om det motstrid. Så har det ikke vært spesielt krystallklart for meg hvor de ulike tekstene henter sin argumentasjon fra, eller inspirasjon til sin argumentasjon fra. Når forarbeidene til offentlighetsloven omtaler journalføring, så gjør de det ved å erkjenne viktigheten av journalføringen I innsynssammenheng. Dette ser ut til å være en enveisbedrift. Ettersom arkivloven med underliggende regelverk og historikk ikke viser til hensyn I offentlighetsloven som faktor I den journalføringsvirksomheten som arkivloven forutsetter at finner seg. Samtidig synes det som at flertallet av tekstene I større grad enn å drøfte lov- og regelverkets ordlyd direkte innenfor en juridisk ramme, heller implisitt trekker veksel på utenomliggende strukturer og elementer, det er nærliggende å anta at det en oppfatning av forvaltningspraksis eller forvaltningskonsensus. Så det jo sånn at forvaltningspraksis og forvaltningskonsensus med fordel kan trekkes inn blant de reelle hensynene I en konkret lovanvendelsessammenheng. Ikke på samme nivå som loven selv og lovens forarbeider, men likevel. Det mitt inntrykk at de ulike tekstene nærmer seg journalføringskriteriene enten på en dialektisk relasjonell eller på en semiotisk relasjonell måte. Dialektisk relasjonell vil jo da si at kriteriene forstås ut fra noe som ligger utenfor begrepene, altså utenfor liggende strukturer. Jakken min sort, fordi I NAs frokostmøtereglement så står det at foredragsholdere må ha mørk jakke. En aktivitet jeg gjør saksbehandling, fordi I retningslinjene fra arkivmyndighetene står det at denne typen aktivitet saksbehandling. Et dokument har verdi som dokumentasjon, fordi det ikke nevnes I oversikten over dokumenter som alltid har verdi som dokumentasjon. Semiotisk relasjonell vil du da si at kriteriene forstås ved å settes opp mot sine semiotiske motpoler. Jakken min sort, fordi en annen jakke jeg har ikke sort. En aktivitet jeg gjør saksbehandling, fordi en annen aktivitet jeg gjør ikke saksbehandling. Dokumentet har verdi som dokumentasjon, fordi et annet dokument ikke har verdi som dokumentasjon. Argumentasjonen I arkivhåndboken den mest
dialektisk relasjonelle som jeg har funnet. I arkivboken så står det at dokumenter som organet mottar eller sender som ledd I sin virksomhet, de saksdokumenter for organet, gjenstand for saksbehandling og har vanligvis verdi som dokumentasjon av virksomheten, og at dokumenter som hverken gjenstand for saksbehandling eller har verdi som dokumentasjon skal holdes utenfor arkivet. Og I det utsagnet så stiller fondet journalføringskriteriene veldig tydelig opp mot arkivbegrensningsbestemmelsene, og journalføringskriterienes innhold opplyses dermed av noe utenfor kriteriene selv som semiotiske enheter. Samtidig så settes de heller ikke opp mot sine semiotiske motpoler, men forklares ut fra omkringliggende strukturer, det vil si at de gir sitt innhold ut fra øvrige arbeidsprosesser som gjennomføres I en arkivtjenestesammenheng. Altså I dette tilfellet arkivbegrensning. I uttalelsen fra Kultur- og kirkedepartementet så dette annerledes. Departementet skriver at ikke et hvert skriftlig svar på en forespørsel til et forvaltningsorgan å regne som saksbehandling etter arkivforskriften, og så introduserer de betegnelsen kvalifiserende avgrensningskriterium, det høres jo veldig flott ut, der de setter saksbehandling opp mot noe som I arkivforskriftens forstand ikke kan regnes som saksbehandling, med andre ord at noe saksbehandling etter arkivforskriften, fordi noe annet samtidig ikke saksbehandling. Jeg liker godt det Kultur- og kirkedepartementet skriver om at det når vurderingen særlig usikker at det utvilsomt vil være snakk om saksbehandling I arkivforskriftens forstand. Etter det så det fristende å påstå at alle vurderinger av hva som omfattes av journalføringskriteriene, det jo hvertfall nødt til å være saksbehandling. Men det en liten forskjell. Kriteriet verdi som dokumentasjon mindre omtalt og definert og drøftet enn gjenstand for saksbehandling og saksbehandlingsbegrepet generelt. Jørgen Martinsen blant dem som har omtalt verdi og verditeori generelt I arkivsammenheng, I alle fall I den siste boken hans arkivteori. Men heller ikke han drøfter verdibegrepet som journalføringskriterium. Så den mest omfattende behandlingen av dette journalføringskriteriet det der med kultur- og kirkedepartementet som står for I uttalelsen fra 2009. Der skriver departementet at et dokuments verdi som dokumentasjon en funksjon av den betydning dokumentet har for I ettertid å kunne fremskaffe informasjon om og bevise for hva som har skjedd. Dokumentasjonsverdi består jo da ifølge departementet av bestanddelene informasjonsverdi og bevisverdi. Arkivteoretisk sett så nok det I beste fall unøyaktig, men det for så vidt ikke så viktig her. Fra et semiotisk utgangspunkt litt I samme gate som drøftingen av saksbehandlingskriteriet, så det naturlig å hevde at et dokument kun kan ha verdi som dokumentasjon hvis et annet dokument ikke har verdi som dokumentasjon. Men de to kriteriene skiller seg fra hverandre ved at saksbehandling en handling, mens dokumentasjonsverdien heller en egenskap. Man kan I alle fall I teorien saksbehandle noe litt uavhengig av øvrig virksomhet, I alle fall hvis man legger Justis- og beredskapsdepartementets lovrådgiver Løstegårds definisjon til grunn. Han uttalte på en av systemene I fjor, jeg vet ikke om noen av dere var der, men jeg husker dette veldig godt. Han uttalte at lest pluss tenkt lik saksbehandling. Å lese og tenke, det kan man jo risikere å gjøre fullstendig uten intensjonen med saksbehandle. I alle fall slik saksbehandling, kanskje tradisjonelt forstås I forvaltningen, som noe mer. Dokumentasjonsverdi annerledes fordi dokumentasjonsverdien I alle tilfeller må knyttes til noe, fordi ingenting har verdi I kraft av seg selv. Og så antar jeg at det nettopp det departementet mener en funksjon av dokumentets betydning I en informasjons- eller bevissammenheng, og at dokumentasjonsverdien dermed ubrytelig avhengig av den prosessen dokumentet en del av. Ingen prosess, ingen dokumentasjonsverdi. Og da må jo dokumentasjonsverdikriteriet I større grad enn saksbehandlingskriteriet forstås dialektisk relasjonelt I den konkrete prosessen som dokumentasjonen inngår I, fremfor semiotisk relasjonelt og generelt. Ikke sant? Det vanskeligere å gi verdi som dokumentasjon en generell forståelse, fordi det blir avhengig så sterkt av prosessen. Så det likevel ikke slik, men jeg I alle fall, at det mulig å finne eksplisitt støtte for en slik argumentasjon I lovverket,
Fordi lovverket ikke inneholder noen krav om at dokumentasjonsverdien må knyttes til konkrete prosesser I virksomheten, og heller ikke sier noe om hvor grensene for slike virksomhetsprosesser går. Loven gikk kun avgrensning I formålsparagrafen og I definisjonene av begrepene dokument, altså en logisk avgrenset informasjonsmengde, som lagret på et medium for senere lesing, utenfremvisning eller overføring, og av arkiv, som dokument som blir tilsendt I en virksomhet, og I tillegg da I arkivbegrensningsbestemmelsen I arkivforskriften, ved å liste opp hva som klart uten verdi som dokumentasjon. Det kan I seg selv synes å være en dialektisk relasjonell tilnærming til selve avgrensningen, det vil si at man avgrenser ved hjelp av noe som ligger utenfor begrepene selv, men likevel ikke på samme måte som departementet legger til grunn. Så beveger vi oss inn på noe av det som kjernen. Det særlig to utsagn I alle tekstene jeg har undersøkt, som jeg synes illustrerer godt at det ikke finnes en felles forståelse av hvordan journalføringskriteriene skal forstås. I arkivboken skriver Fannes av følgende, som også tidligere sitert, Dokumenter som organet mottar eller sender som delt I sin virksomhet saksdokumenter for organet, gjenstand for saksbehandling og har vanligvis verdi som dokumentasjon av virksomheten. Og han etablerer dermed en hovedregel som begrenser skjønnsutøvelsen ganske så kraftig. Og litt senere I boken så viser han til skranken etablert av arkivbegrensningsbestemmelsene, som virker inn og tydeliggjør denne hovedregelens grenser. Kultur- og kirkedepartementet åpner på sin side for skjønnsutøvelsen igjen, når de da skriver at selv om vilkår og gjenstand for saksbehandling ikke kan oppfattes som noe strengt krav, legger vi generelt til grunn at ikke et hvert skriftlig svar på en forespørsel til et forvaltningsorgan rimeligvis kan regnes som saksbehandling I arkivforskriftens forstand. Disse to sitatene fremstår da etter min vurdering som de klareste vitnesbyrdene om at det ikke eksisterer en felles forståelse av kriteriene, men at man snarere I det minste opererer med to separate diskurser, to forskjellige forståelser, to forskjellige tolkninger. Så kan det også hende at det flere. Jeg vet ikke om det eksisterer en regel uenig I praksis. Det har ikke jeg undersøkt, men på papiret så ser det sånn ut. Så uttalelser fra lovanvendere etter Fleischers juridiske rettskildefaktorhierarki rangert noe høyere enn litteraturen, og derfor så bør man kanskje legge litt mer vekt på departementets uttalelser. Men så spørsmålet da om arkivboken kan sies å være litt I en særstilling på grunn av den funksjonen boken har og har hatt blant oss, og også litt på grunn av hvem som har skrevet den selvfølgelig. Og så det sånn, som jeg har sagt ganske mange ganger nå, at man skal alltid falle ned på den forståelsen som mest I tråd med lovens ord og lovens formål. Da blir spørsmålet om det departementets tolkning eller fondets tolkning som mest I tråd med arkivlovens paragraf 1. Innledningsvis så sa jeg da også at målet mitt har vært å undersøke hvordan journalføringskriteriene praktisk diskutert I eksisterende litteratur og teori, og med utgangspunkt I denne litteraturen og teorien, hvordan kriteriene ment å skulle forstås. Jeg har deretter redegjort for kriterienes omtale og beskrivelse I et utvalg relevante tekster, og analysen har vist at det ikke eksisterer en omforent forståelse av kriterienes innhold. Med andre ord at kriteriene tillagt ulik betydning I de ulike tekstene. Det har tegnet seg et bilde av at de relativt få tekstene som faktisk inneholder beskrivelser av journalføringskriteriene, I hovedsak nærmer seg kriteriene enten på en dialektisk relasjonell eller på en semiotisk relasjonell måte, hvilket da I alle fall tilsynelatende gir to ulike tolkningsresultater, altså at vi har en tolkningsmotstrid. Det betyr da at det fortsatt vanskelig å svare entydig på problemstillingens spørsmål om hvordan journalføringskriteriene ment å skulle forstås. Den ene tilnærmingen kan oppfattes som mer snevre eller innsnevrende enn den andre, uten at det umiddelbart ser ut til å være støtte I lovverket for en slik forståelse. Det betyr likevel ikke at det finnes grunnlag for å si at den ene tolkningen mer riktig enn den andre, ettersom tolkningens resultater I stor grad vil avhenge av hvilken vekt man velger å legge på de
reelle hensynene I hvert enkelt tilfelle. Å løse problemet, altså manglende, mangelfull eller feilaktig journalføring innenfor rammene av det eksisterende systemet, vil dermed være veldig vanskelig. Det betyr selvfølgelig ikke at det vil være unyttig å forsøke. Man kan lage veiledninger, og arkivmyndighetene kan komme med retningsgivende uttalelser, og det kan man kanskje anta at vi kunne bidra til å minske tolkningsmangfoldet I praksis, inntil man måtte finne da å kunne redusere flertidigheten I lovverket, eller minske tolkningsrommet. Det også bemerkelsesverdig hvor lite oppmerksomhet som viet kriteriene og kriterienes innhold I eksisterende tekster, som jo også I tråd med mine innledende antagelser. En av de største utfordringene mine har vært å finne litteratur og teori som sier noe konkret om innholdet I eller forståelsen av journalføringskriteriene, da utover en ren regelgjengivelse. Så kan det tenkes at dette et uttrykk for en oppfatning av at en presisering av kriteriene unødvendig, eventuelt at man mener at man kan oppnå et tilfredsstillende resultat, selv om kriteriene forstås på ulike måter av ulike lovanvendere. Så det så klart også mulig at kriteriene formulert slik de formulert for å unngå eksklusjon, dvs. For å omfatte så mye som mulig, og at det først nå I senere tid, at da kanskje så konsekvenser til at det har oppstått et behov for å snevre inn kriteriene. Jeg har lyst til å konkludere her med konklusjonen fra oppgaven min. Det en relativt kort og konkret konklusjon. Det finnes de som hevder at menneskehjernen først og fremst skapt for å gjøre raske vurderinger som effektivt besvarer spørsmål som det en tiger som kommer for å spise mat? I en slik situasjon vil man åpenbart ikke lykkes hvis strategien innebærer arbeidskrevende analyser av situasjonen man befinner seg I, situasjonens kontekst og utenforliggende regulerende elementer. Selv om journalføring vel sjelden et spørsmål om liv og død, I alle fall ikke direkte, betyr ikke det at man bør ta seg råd til slike unødvendige omstendigheter som dagens journalføringssituasjon må sies å være preget av. I muntlig kommunikasjon kan man nok klare seg godt med litt upresishet, både I ordbruk og I hva man mener med de enkelte uttrykkene man bruker. Det betyr antagelig lite for utfallet av tigersituasjonen hvis man blir varslet om eller på annen måte oppfatter at det en løve som kommer når det egentlig en tiger. I skriftlig kommunikasjon og I skriftlige fremstillinger må man normalt likevel kreve et høyere presisjonsnivå. Man må vite hvilke faguttrykk som skal brukes, man må kjenne til hva uttrykkene betyr, og man må vite om de har en helt eksakt definisjon eller en mer diffus betydning. Ikke disse forutsetningene til stede, får man vanskelig formidlet og oppnådd det man vil. I en artikkel fra 1966 av australieren Peter J. Scott, en av de mest betydningsfulle teoretikerne I utviklingen av den australske Records Continuum-teorien og modellen, finner jeg en refleksjon om tolkningen av Concept of the Record Group, som jeg umiddelbart legger merke til at vel så anvendbar I dette prosjektet som I Scotts australske kontekst. Jeg skal overhovedet ikke redegjøre for Records Continuum-teorien eller dens bestanddeler, det knapt relevant I herværende sammenheng. Jeg lar likevel Scott få siste ord. In short, the very arbitrariness of the concept is sufficient to make one question its usefulness. Jeg tenkte å si litt om mine betraktninger etter å ha lest oppgaven Trine og også hørt foredraget. For som jeg opplever det, så tenker jeg at dette et problem som har blitt litt mer tydelig med tanke på den teknologiske utviklingen som har vært. Hvor det blir mer tydelig for at e-post, sms, at man på en måte har andre måter å kommunisere på. Og hvor da kanskje formen litt annerledes, hvor man plutselig ender opp med smilefjes. Eller, altså, det en annen type kommunikasjon. Jeg har aldri opplevd å få et brev hvor man har avsluttet med et smilefjes. Da det mer sånn formell tone. Og som vi en god hjelp til å bruke til å tenke, ok, en formell henvendelse, den krever saksbehandling, den skal jeg arkive. Men når e-posten kommer, så det plutselig bare innholdet igjen, som vi må ta stilling til. Og det jeg har gjort, det har jeg gått gjennom intranettet I Oslo kommune, for å se hva de forskjellige Oslo kommune har gjort
I forhold til å si til saksbehandlere hva de skal tenke på når de skal vurdere om ting skal i arkiv eller ikke. Og det som det ser ut som jeg har delt inn i, at jeg på en måte delt inn i tre ting. Det hva som skal i arkivet. Det noen som bruker hvorfor skal i arkivet. Og noen som også tar det med form. Og da har jeg rett og slett bare tenkt å lese opp noe av det jeg har funnet. Og jeg tenker at det blir ganske tydelig da, at vi gjenbruker begrepene her. At det er verdisom dokumentasjon og gjenstand på saksbehandling som er det vi bruker. Og at det er jo et tankekors når vi nå har hatt et foredrag som viser at det ikke nødvendigvis da er entydige begreper. Men det var jo kanskje noe vi egentlig visste allerede. Så i forhold til hva, så er det da, har dokumentet innhold som har eller kan få betydning for en sak, hva skal det i arkivet? Hvis det forplikter eller legger føringer for organisasjonen, så må det i arkivet. Hvis det med på å opplyse en sak, eller det man tenker at det bevares for ettertiden, så må det i arkivet. Og så kommer denne, alt som krever et svar eller en form for saksbehandling skal journalføres. Men alt dette krever jo en form for skjønn. Det jo ingenting her som er. En annen løsning i forhold til hva er å si hva som ikke skal. Og da er det da i forhold til arkivbegrensning, og da sier man at det som ikke er gjenstand for saksbehandling og ikke har verdi som dokumentasjon, skal ikke i arkivet. Så da er man jo egentlig like klart. Her har vi hvorfor. I forhold til hvorfor, så er det i forhold til at det er plikt, men det er vel så mye også for å dekke vårt eget behov for gjenfinning, men også for publikum. Og at man tenker at sak- og arkivsystemet er et regnskapssystem for saker og dokumenter, i tillegg til at det er et system for informasjonslagring og kunnskapsdeling. Hvorfor er også at det gjør at vi får en oversiktlig og ryddig dokumentasjon av vår saksbehandling. Det sikrer innsyn, og det sikrer transparent saksbehandling. Sånn at der har man brukt på en måte hvorfor vi skal arkivere som begrunnelse for hvorfor ting skal i arkivet. Hos oss så tror jeg det er hensiktsmessig å bruke hvorfor, fordi at vi har jo fulltekstdokumenter på nett som gjør at vi ofte kan få henvendelser om at de har sendt en e-post til etaten, men jeg finner den ikke på saksomsyn, den er ikke, hvorfor ligger den ikke der? Og det tror jeg gjør oss veldig bevisste på, at vi må følge opp e-posten vi får, for at hvis det er ting der som saksbehandles, eller som på en måte legger føring på oss, så må det ligge på den saksomsyn. Vi glemte forresten å si at det gjorde vi plan- og bygningsetter. Det siste er form, og da har jeg funnet e-post regnes som saksdokument på lik linje med brev, unngå derfor privat innhold, eller jeg driver ikke med saksbehandling, må jeg likevel journalføre e-postene mine, og det synes jeg var en morsom vei å ha funnet der, det er overskriften til arkivet, og så har de sagt noe om saksbehandling, Riksarkivets definisjon av saksbehandling. Vurdering av informasjon knyttet til en intern eller ekstern problemstilling og utarbeidelse av det nødvendige grunnlaget for en beslutning eller et vedtak. Og så har de oversatt det. Dokumentasjon av behandlingsprosesser for saker organisasjonen jobber med. Du driver alt som er saksbehandling så lenge du utfører arbeid for organisasjonen, og denne skal journalføres og arkiveres. Det tror jeg kanskje var det beste. Da er det Lars Petter som kommer lov å si litt om hans erfaringer fra departementet. Der. Jeg heter Lars Petter Martinsen. Noen av dere kjenner meg kanskje igjen, fordi jeg bare er her. Jeg er leder for Region Øst i Norsk Arkivråd, men primært rådgiver i Barne- og likestillings- og inkluderingsdepartementet. Der jobber jeg med arkiv. Jeg har vært der i cirka 2,5 år, og har
basert denne presentasjonen på min inntrykk etter den tiden. Jeg sier ikke, altså ingenting av det jeg sier her nå, med mindre annet påtrekkes, sannheter. Det mine tanker. Dette sier jeg også fordi det mange departementsansatte i salen her som sikkert kan produsere på det. Det jeg tror. Da går det greit. Jeg har spurt litt, altså, for å vise dere hva jeg mener. Altså, hva det vi gjør i staten i forbindelse med dette med arkivet og journalføring? Jeg prøvde å spørre noen arkivledere i de andre departementene, uten å egentlig få noe svar på at det finnes noen veldig skriftlig praksis på det. Altså, man har en felles forståelse, sånn cirka, fra departement til departement på hva det er som skal arkiveres, hva som skal journalføres. Men ned på detaljnivå så er det ikke gitt at det er at man er helt enige. For eksempel så journalfører vi notater. Det er det ikke alle andre som gjør. Det har vært eget folk. Saksbehandlingen i departementene er, det er lange tradisjoner. Man jobber på en måte på den måten man alltid har gjort. Forskjellen nå er at man har begynt å jobbe mer elektronisk enn tidligere, som Kristin også var inne på. Og det tror jeg er med på å skape en del forvirring. Nå som man sitter i elektroniske sakarkivløsninger og håndterer massevis av e-post og diverse annet, så flyter på en måte den der «dette papiret skal jeg saksbehandle» definisjonen litt ut. Ting som man tidligere tok muntlig, i møter, på telefon og så videre, det får man på e-post. Og da spør man seg selv, er dette nå blitt et saksdokument som jeg saksbehandler, eller sitter jeg fortsatt og svarer på en telefon bare at jeg gjør det med tastatur mer? Det finnes ikke noen gode definisjoner på saksbehandling hos oss heller. Altså, vi har disse uttalelsene som Trine har vært inne på, fra for eksempel kultur. Men de brukes ikke akkurat i hverdagen. Mer spesifikt i BLD, jeg trekker frem oss fordi vi selvfølgelig har gjort noe skriftlig på det her. Grunnen til det er at vi hadde en statsråd som heter Audun Lysbakken, som bommet litt med noen tilskudd om og sånne greier. Masse kritikk fra pressen på at vi ikke journalførte og arkiverte alt det vi skulle. Vi har opprettet et rutinedokument hos oss, det cirka to sider. Det heter Arkiv- og journalføringsplikt i BLD. Bare der mister vi egentlig saksbehandlerne, tror jeg. I tillegg så har vi kjørt, altså når vi fikk ny statsråd begge gangene egentlig, så har vi kjørt opplæringen vi på hva det her innebærer. Vi har også hatt kurs for saksbehandlere om det her. Jeg tror ikke man skal ta det inn over seg. Man skal arkivere ting som kommer på e-post også. Det er forstått greit nok. Noe av kritikken vi fikk etter Lysbakken-saken var at vi ikke hadde journalført nok. En vurdering av de sms'ene i e-posten her har snakket om har vist, i hvert fall når vi har brukt disse kriteriene, verdis- og dokumentasjon og gjenstand på saksbehandling, viste at mesteparten var kanskje arkivpliktig, men ikke nødvendigvis journalføringspliktig. Og så kan man diskutere om disse kriteriene er gode nok å vurdere disse tilfellene. Så kan man ha den diskusjonen gående ganske lenge, men det er bare 10 minutter på meg. Så jeg skal prøve å holde tid. Jeg har valgt å fokusere på saksbehandling, både fordi vi med et veldig godt ordspill til tittelen på foredraget, gjennom på statsbehandling. Men også fordi jeg synes at det kanskje er noe av det vanskeligste her. Altså, jeg er historiker selv, så for meg står verdi på dokumentasjon. Alt har det, stort sett. Kommer an på konteksten du leser i. Skal ikke jeg si at det er en regel, men jeg velger å heller problematisere saksbehandlingen litt. Dette dokumentet jeg snakket om, har det ført til noe? Da vil jeg si ja, nei, kanskje. Enkelt og greit. Jeg kan prøve å sitere litt fra det som står her, og så kan dere selv høre om dere synes de gjør saken noe enklere eller ikke. Jeg kan begynne med introen. Hva som er gjenstand på saksbehandling og hva som har verdi som dokumentasjon må vurderes konkret i hvert enkelt tilfelle. Så det er altså opp til hver enkelt å vurdere hvert enkelt dokument. Begge vurderingene gjøres i forhold til departementets virkeområde, det sier seg selv, det står i lov. Informasjonsverdi må vurderes opp mot formålet med arkivering. Spørsmålet blir da om dokumentet er relevant, slik at man i ettertid skal kunne lese grunnlaget for en avgjørelse ut fra arkivert materiale. Og det tror jeg ikke saksbehandlerne våre forholder seg til.
Jeg har problemer med å forstå bakgrunnen for den setningen. Prosesser som leder frem til et vedtak vil alltid være saksbehandling, men dette ikke den nedre grensen for saksbehandling. Også prosesser som medfører vurderinger av regelverket eller disponering av midler vil kunne regnes som saksbehandling. Så det vi egentlig sier at vi helt sikre på hva som i hvert fall saksbehandling. Vi har hatt mer problemer med å si hva som absolutt ikke saksbehandling, og det kanskje der skoen trykker mest. Et minste vilkår for at noen skal ha liksom dokumentasjon er at informasjonen kan ha betydning på avgjørelser som fattes i departementet. Og det jo forsøkt i tråd med sånn det skal være. For å trekke en liten parallell, jeg jobbet i undervisningsbygget i Oslo kommune før jeg begynte i departementet. Der hadde vi et bestillingssystem som var integrert med arkivsystemet. De forstod ikke hvorfor vi gjorde det. Da kom vi med loven i hånd og sa at det som foregår i dette fagsystemet, det arkivpliktig i henhold til paragrafer ditt og ditt og datt. Og så sa de, fordi dette saksbehandling, og da sa de, ja, men vi ikke saksbehandlere, vi rørleggere og tømlere. og det vanskelig å klare med dem. Håndverkere har sin egen... Helt avslutningsvis, jeg prøvde å kjøre en litt uformell fempo-kontorundersøkelse hos våre saksbehandlere for å spørre de hva er det dere mener er saksbehandling. Det var stort sett det jeg skrev i en e-post, men jeg sendte til 10 personer, jeg fikk 4 svar. Så det var egentlig 4 på kontoret. Resten sitter sikkert og lurer på om det er saksbehandling, om vi skal dokumentere. Men jeg fikk noen greie innspill, synes jeg. En sa at all saksbehandling, det han driver med, det en fagvurdering, og det saksbehandling. Å ta stilling til informasjon på en arbeidsgiver og saksbehandling. Det aller meste saksbehandling. Den liker veldig godt. Og ren informasjon og forming av lovverk, det ikke alltid like lett å skjønne på hva som er vart. Så det fortsatt ganske svevende, og det ikke en kjempeenhet om hva som faktisk saksbehandling. Det veldig uklare grenser fortsatt. I tillegg, det står ikke her, da, men de aller fleste beskrev også i løpet av e-posten sin at de vurderte om ting var arkivverdig, som for så vidt et litt ekkelt begrep, synes jeg. Koblingen mellom saksbehandling og arkivering virker som veldig klar hos de enkelte saksbehandlerne. Det jeg egentlig prøver å si er at jeg savner en litt klarere definisjon på hva saksbehandlingen innebærer, og jeg synes ikke, altså forvaltningsloven er ikke tydelig nok i det hele tatt. Riksarkivet har definert en ting, lovverket sier vagt noe annet, en uttalelse fra Kulturdepartementet sier en annen ting. Noen burde kanskje ta tak i den biten først, før man går videre med journalføringskriteriene. Det min mening, basert på min inntrykk, så har ikke jeg noe mer å bidra med, annet enn kanskje å svare på noen spørsmål hvis det noen av de, men det kan vi alle sammen gjøre. Så vær så god, fyr løs.